Hillary og demokratene, Obama, gnåler hele tiden om at russeren driver av med cyberattacks mot Amerika stadig vekk. Jeg har følt med på disse her karta som overvåker cyberattack i real time den siste uka. Og skal jeg fortelle dere det, folkens, at dem som driver og angriper hverandre her nå, det er Kina som angriper USA, og USA som angriper Europa og Kina. Men det er mest ser ut som Amerika som blir angripet, og den blir angripet av Kina. Lurer på hvorfor det? Det er ganske alvorlig angrep på. Når de er røde, så er de alvorlig, og så... Ja, de er fargekoder da, for å si det sånn. Dere kan gå inn og kikke på dette greiene selv. Ganske fascinerende, faktisk. Men... dere må ikke tro på dem, folkens. Se, det skjer ingenting utifra Russland. Hvorfor ikke? Fordi Putin vet... Putin er ikke dum, vet du. Så han er smart, og han holder seg litt i bakgrunnen. Han driver ikke av jords på å provosere, vet du, når han vet at... ja, det håper å bli verdenskrig, for å si det sånn. For det er jo Hillary trua med å gå til militære angrep hvis Russland angrep dem med cyberattacks. Og du ser, som dere kan se, så er det ingenting som kommer ut fra Russland. Og det er jo nesten helt utrolig at ingenting, og hvis det kommer noe derfra, så er det bare en gang iblant. Dette forteller jo alt. Og det forteller også veldig mye om hvem faksjoner her nå som er sure. Hvem er det som eier gjelda, mesteparten av gjelda, til USA? Hvis ikke jeg tar feil, så er det blant annet Kina. Så, vi kan se at de driver å angripe hverandre helt vilt. Masse angrep mot Europa, også ut ifra Europa. Amerika ser ut til å være det landet som er mest angripet. Kanskje Kina er en god nummer to, hvis ikke den er den... Ja, det er vanskelig å si. Den blir angripet veldig hardt begge to, både Kina og USA. Så... ikke kjøp det TV-en forteller dere, folkens. For de ljuger til dere stort sett. Oi, der fikk Norge seg et skikkelig dunkoget. Fra Kina, faktisk. Og det var et alvorlighet, altså et rød, ja, kode rød, red alert, ok. Dere kan gå inn på den her mapnorthcorp.com, så kan dere finne ut i real time, i nåtid, når dere vil. For å finne ut om disse politikere som hele tiden skriker cyberattack, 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 Russland, Russland, Russland. Og så kan dere se om det er sant eller ikke. Jeg ser Russland blir angripet et par ganger her nå, men jeg har ikke sett noe komme ut fra Russland hele den tiden vi har pratet sammen nå. Selv om det ikke er lenger enn 5 minutter da. Snart. Men vi ser mye som kommer ut av Kina. Og det ser ut som Kina og amerikaneren har angripet hverandre noe voldsomt. Du ser også at Kina og Amerika angriper Europa stadig vekk. Storbritannia ser ut som. De er vel redde for Assange, kanskje. Disse amerikanerne, disse demokraterne. Du vet, disse nasjonsødeleggerne, disse regimeoverkasterne.
Der fikk russeren seg en til. Nei, som sagt, dette er latterlig. Russeren er ikke den som er aggressøren her, og jeg har sagt det. Når det gjelder militært, konvensjonelle militære operasjoner, så er det ikke dem som er aggressøren. Og de er heller ikke aggressøren når det gjelder cyberattacks. Og dette her bare bekrefter det. Tenkte det var litt morsomt å se på her, folkens, så jeg ville bare vise det til dere. Men se hvor mye hacks og hvor mye dritt som kommer ut da. Se alle disse programmene her som kommer ut. Og de identifiserer til og med hvor det kommer fra, om det er Microsoft, om det er en nettbar, om det er alt mulig eller sånt nå. Byen. IP-adressen til den som angriper. Som sagt. Attack targets, ja. Ja. USA angriper mest. Også Emiratene. Spania, Italia, Singapore, Norge, Saudi-Arabia. Yes. Det så ikke sånn ut, så så det som Kina var voldsomt angrepet, men ok. Skal vi se da. Det her var pussig. Det er mye ut fra Kina i hvert fall. Kanskje de ikke blir angrepet så mye, men det kommer i hvert fall voldsomt mye ut fra Kina. Og det er alvorlig angrep, som er farge av rødt, da. Ja, ja, ok. Nok om det, jeg ville bare vise deg dette her. Websiden er mapnorthcorp.com. Det finnes andre også. Fortinet, blant annet. Ikke så bra hvis ikke du bruker den på PC. Alt dette greiene her er best å se på PC, vet du, folkens. For det formatet på YouTube og sånn, eller ja, sånn som jeg tar opp her da, via telefon, det blir alltid mindre enn det det egentlig burde være. Men det er cyberkrig da. Og amerikaneren blir hamret. Nå som Trump har kommet inn som president, så får vi håpe da at vi klarer å få litt avspenning her. For dette her er sånn som killer nettet til folk. Det er DDoS-attacks og sånne type ting, så det ødelegger maskiner. Sprer masse malware og spionware og masse virusprogrammer, rett og slett. Og det ødelegger maskinerne til folk. Tror meg, jeg vet, for jeg hadde nettopp en maskin her for litt siden som ble ødelagt. Som en venninne av meg eier, som... Og så hadde jeg ikke antivirus på den i et par måneder, og så var det en eller annen type som brukte den. Gikk inn på litt sånn dirty sider, for å si det sånn. Dermed så var maskinen ødelagt. Så derfor så er det lurt å beskytte seg, for å si det sånn. Når du skal ha samkvem, enten det er digitalt eller... Uffa meg. Ja, dere skjønte den. Det var litt morsomt. Men ok. Vi prates, folkens. La oss håpe Trump kan bringe litt fred. Men dere ser, som sagt, Russland angriper ikke noen. Men den blir angripet en gang iblant selv. Omtrent like mye som det Norge blir angripet, hvis dere ser. Men det foregår mye i Ukraina, da. Lurer på hvorfor det er det. Ok. Nok om det. Ha en god natt. Vi prates. Ha det så lenge. Fascinerende.